Vi var gjenta deres innlegg. Poenget er, vi har en webside, oppgitt etternavn, trykker get info. Her er koden for det skjemaet, har to felt, et boks der vi skal skrive etternavnet og en knapp get info. Når get info blir trykt, skal vi overføre kontrollen hit. Nå er vi kommet her. Det som står i hakeparentes, det er skriptkode. Resten er HTML. Så her har vi skriptkode, her oppretter vi en kobling til databasen. Her er standard HTML. Standard HTML. Her har vi et lite skript som sier hent frem navnet fra, skjemaet. Med skript. Her gjør vi en select-setning. Hent alt sammen fra ansattabellen. Hvor navnet er lik navnet som blir oppgitt i skjemaet. Så her gjør vi altså et søk på å finne den personen Olsen i mitt eksempel i databasetabellen. Hvis vi ikke fant noe, så skriver vi tilbake igjen. Ingen personer oppfylte søkekriteriet. Hvis ikke, så putter vi inn i den websiden vi nå lager, den som vi begynner her, putter inn telefonnummer og e-post. Lukker databasen, ferdig med body igjen, ferdig med HTML. Denne siden her vil bli laget av dette skriptet og returnert tilbake igjen til browseren som en HTML-side. Uten skript. Så ideen er, skjema med navn vises av browseren. Vi fyller ut navn, trykker knappen. Data fra skjemaet sendes til serveren. Serveren starter en applikasjon, et ASP-side. Applikasjonen plukker ut navnet, slår opp i databasen, finner kontaktinformasjon, genererer en HTML-side med resultatet. Og som vi så, bestod den av standard HTML pluss litt skriptinformasjon. Den blir sendt tilbake igjen til kunden, og kunden får da opplysninger om denne personen. Så med det her, så kan vi bruke web som standardisert grensene til andre applikasjoner, bank, billett, andre tjenester, uten måtte installere egne program. Vi kan også, serveren kan holde orden på hva brukeren gjør, at du har logget inn og logget ut og alle sånne ting, så vi på en måte har koblet oss fritt fra den tilstandsløse webløsningen. Her har vi variabler. Hver gang jeg går inn på SAS, så startes det en session, og der en husker på hva jeg har gjort. Hva som fly jeg har søkt på, hva som fly jeg har valgt, og så må jeg logge inn, og da sjekker de at jeg er innlogget, og så må jeg gi betalingsløsning, og så videre. De variabler holder orden på det. Når jeg er ferdig, så dør session ut. Så her er basis for alle sånne business til consumer-applikasjoner. Så har vi, nå snakket jeg om skript på serversiden, men så har vi også skript bygd inn i HTML-siden. Det gjør at vi kan i stedet for å ha dumme brukergrensnitt, kan det være litt smartere brukergrensnitt. Så ideen er, for eksempel, jeg kan illustrere hva som skjer her. Ok, hva får jeg her? Jo, jeg får en side, og den siden har skript i seg. Nå skriver jeg Molde. Molde Norge. Vi kan se på View Source. Så et eller annet sted inni her, så bør det stå Molde. Nei, for det ligger nok sikkert i en link. Vi ser hva det ligger her. Datoer, dager, et eller annet sted. Er det mulig at jeg ikke får, vi ser, jeg må sikkert trykke like der, use oss på den. Så kanskje Molde skal være, det bør være noe Molde her også. Nei.
Hva? Ligger verdien i koden før du faktisk... Ja, det er det jeg lurte på, men han burde finne denne der koden da. Men vi ser dager... Det er mulig han ligger kodet da, vet du. Nei, vi... Vi ser her ligger det kode, skriptkode, javascript, inne i programmet. Nei, det ligger nok inne her et eller annet sted kodet. Det kan også være han henter han da, men det tror ikke han gjør. Ja, du ser han har masse sånne referanser til sine egne sider. Reiseforsikring, tilleggstjenester, reise med barn. Nei, det er mulig at flyplassene ikke ligger her da. Men det kan også hende at de ligger her, kodet, er pakket sammen. Men ideen er, vi kan gjøre en del ting her i grensesnittet uten at vi kontakter serveren. Den siden her er da en generert webside som SAS har laget basert på jeg skulle fra Molde til Bergen. Tar vi en view source på den, så er det her en ny side med de valgene jeg kan gjøre her i den siden nedover. Molde-Oslo, ser vi der, sant? SK-koden Molde-Oslo. For de genererer så mange blanke linjer, kommer jeg spørre dem om. Og så videre. Forskjellige flight-alternativer. Og så kan jeg velge det her da, sant? Jeg har fått masse alternativ nedover her, alle de er representert i den websiden. Så dette her er en generert webside, og jeg kan da velge forskjellige løsninger her, og så vil prisen bli oppdatert. Og det tror jeg skjer uten at jeg går inn hos serveren. Det skjer ingenting her. Så dette tar skriptet seg av. Så vi ser at ved hjelp av å ha skript inni her, så kan vi lage mye mer avanserte websider. Og det er innbygde skript, embedded skript, sånn så her. Så øker funksjonaliteten i webgrensesnitt. POP er et skriptspråk. Altså, det er mange skriptspråk, men egentlig er det stort sett snakk om garnityr, altså... Vil du bruke JavaScript? Vil du bruke Visual Basic Script? Vil du bruke C++, C Sharp Script? Microsoft tilbyr jo alle mulighetene. POP er et annet språk som er laget egentlig for å skrive sånne skript, og utviklet for å lage dynamiske websider, integrert i HTML-koden, brukes også for egne anvendere i dag. Her for eksempel, et eksempel på POP, sant? Bruker HTML5, POP-test, ekko, hei på deg, dette er POP-koden. Litt mer avansert. Her har vi turbokforlaget, vi har laget et sånt bestillingsskjema, og her er koden, og det er JavaScript-kode. Sånn, vi har en funksjon som heter fixElement, vi har en funksjon som sier isMailReady, sant? Og det betyr at hvis den returnerer true, så har han oppgitt navn og postnummer og poststed og e-postadresse. Og e-postadressen må inneholde en krøllalfa og så videre. Så dette er en del av den koden vi har for å presentere det skjemaet. Så stort sett det skjemaet gjør er bruker følger ut navn, adresse, postnummer, e-postadresse og så videre. Vi sjekker at vi har fått et postnummer, vi sjekker at vi har fått et telefonnummer, og vi sjekker, ja det står ikke her, men det har vi nå, vi sjekker også at vi har fått en gyldig e-postadresse, og så når vi trykker send bestilling, så genererer vi en mail som sendes til oss. Veldig enkelt. Her er annet noe vi har laget på en webløsning, for det er for maritime møbler på Bolsøya, og det er det samme som er på denne maskinen nede i gangen, men altså vi kan klikke her, og så kan vi velge andre løsninger på gulv, på stoler og til og med på gardiner. Og det er også en webløsning der vi bare sender ned et skript og så velger vi de
verdiene ut fra det skriptet. Peer-to-peer computing utnytter at datamaskiner står i nett. Vi kan ha programmer som administrerer nettverket. De kan ligge på hver enkelt maskin eller på en server. Napster var en server som hadde masse musikk på, som du ikke kunne laste ned. De kunne du ta. Nå er veldig mye av disse nedlastingsnettverkene de fordelt utover alle maskinene. Så programvaren ligger også på hver enkelt maskin, og de er mye vanskeligere å ta rent juridisk. Så Pirate Bay har jo egentlig, det de hadde på sine servere, var programmer for, sånn som BitTorrent, for å laste ned, men ingen musikk, ingen video, ingenting ulovlige ting. Men de blir likevel tatt da. Jeg skrev en kronikk i Dagbladet en gang, og der skrev jeg om sånn piratkopiering, så sa jeg at de som piratkopierer laster ned programmeren herfra, og så www.piratebay.com/, så hadde vi et verdemål om Dagbladet kom til å trykke det, men de trykte det med alle de referansene, for det er måten, jeg sa ikke, her må du gå for å laste ned, men jeg sier de som laster ned henter det her, så det var litt sånn vridd litt på. Så, men de er altså ingen sentralmaskin. Robuste system, uavhengig enkelkomponenter i systemet. Hvis en maskin faller ut, hvis din maskin, du har BitTorrent, og din maskin faller ut, gjør det ingenting. Og hvis de skal laste ned den biten av filmen du har, så ligger den biten av filmen også andre steder. Fildeling, musikk og video, også brukte store beregninger. Det er instituttet mitt i Bergen. Brukte alle PC-en på alle ansatte studenter i Bergen til å gjøre noen store sånne beregninger. Og da bare lastet du ned programmeret, og så hvis PC-en ikke ble brukt, at den stod i ro, så kjørte han de parallelle algoritmene. Fildeling, programvaren skal ha maskiner kommunisere, ingen hovedmaskin, alle like PIS, robust nett, ingen å ta ved privatkopiering, og en ny bruker kommer også med sine ressurser til nettet. Hvis du går inn der for å laste ned video, så vil de videoene som ligger på din maskin også kunne lastes ned andre, slik at på mange måter så deltar man med ressurser når man kommer inn i et nett. Nå er vel sånn piratkopiering blitt litt mindre, for musikk har det vel blitt litt mindre aktuelt, for du har fått så gode gratis altså, løsninger sånn som Spotify. Og for video er det vel fortsatt en del piratkopiering, men etter hvert kommer det Spotify-løsninger der også, så ta over. For klart, ulempen her er at du kan risikere å få en del virus og en del dritt og en del tekniske feil, som du ikke får om du bruker en mer seriøs tjeneste. Og så kan du si også rent moralsk, så var det en god grunn å piratkopiere den gangen du ikke fikk musikk på nett på annen måte, men det er litt mindre moralsk i dag å piratkopiere når du har så gode løsninger. Sosiale nett gidder ikke vi snakke om noe, det tar vi senere. Vi har snakket litt om det i forbindelse med en gjesteforelesning til han James Santonini. Men det her er et eget kapittel som vi tar neste mandag. Neste mandag, da er vi kommet helt til den 20.